Ja, da det tredje søndag I advent, og denne uka så har vi snakket om gjeterne I juleevangeliet. Det en julaftensgudstjeneste jeg aldri kommer til å glemme. Et lite stykke ut I talen så kom det en sliten mann I fillete frakk oppover kirkeulvet og ble stående rett foran meg. Så jeg så ingen annen utvei enn å foreslå en felles julesang mens jeg tok noen ord med denne fremmede på et siderom. Forsamlingen sperret øyet opp da vi kom inn I salen igjen. Han nå med hvit skjorte og min mørke dress, og jeg fortsatte talen I hans fillete frakk. Og mange lurte naturlig nok på om det var planlagt. Og det jo ikke viktig. Men det som skjedde I Betlehem den første julenatta, det var planlagt til minste detalj. For det var noen gjetere der I nærheten som var ute på marken og holdt nattvakt over flokken sin. Juleevangeliet, det godt nytt for fattige folk. Hvem som til enhver tid utenfor eller innenfor et fellesskap, det jo et spørsmål om definisjonsmakt. Hvem som langt borte og hvem som nær, det et spørsmål om hvor sentrum I juleevangeliet leser vi at det var noen gjetere der I nærheten, som var ute på marken holdt nattevakt over flokken sin. Gjeterne, de var ikke bare utendørs. De var utenfor. De var utenfor både det sosiale og det religiøse livet I Betlehem. Men den første julenatta ble de som ellers var langt borte, de aller nærmeste. Og det var ikke tilfeldig. For da Jesus kom til jorda, snudde han køen. Så vi kommet nær Gud, fordi han har kommet nær oss. Etter at jeg ble tatt I fartskontroll og mistet lappen for mange år siden, så har jeg en slags iboende frykt for politiet. Når det kommer en politibil I full fart med blinkende blålys, så blir jeg alltid redd for at kanskje det meg de ute etter. Og gjetere på Jesu tid, de taklet både tyver og vildyr, men himmelbesøk og englesang, det var de totalt fremmede for. Med ett sto en Herrens engel foran dem. Og Herrens herlighet lyste om dem. Og det ble overveldet av redsel, men englen sa til dem, «Frykt ikke, se jeg forkynner dere en stor glede, en glede for hele folket, og I dag det født dere en frelser I Davids by.» Det gode grunner til å frykte religiøse anklagere som dømmer nådeløst og straffer hardt, men ingen har grunn til å være redd for en frelser. Det en tradisjon at kongefamilien fotograferes I forbindelse med julefeiringen på Kongsetra. Og det jo en folkelig familie, men bildene skal bære preg av høytid og stil. Men da lille Marius var med på denne fotograferingen for første gang I år 2000, så skjedde det noe I rommet. Den ellers så korrekte dronningen gikk ned på kne foran fotografene for å leke med gutten på gulvet. Gjeterne. De må jo ha vært livredde for hvordan de skulle takle den guddommelige etiketten den første julenatt. Men englen sa at de skulle ikke frykte, for dere skal finne et barn. Et barn? Så ufarlig. Et barn? Så nært. Det ikke fint at vi kan slappe av og være oss selv I Guds nærvær? Når vi inviteres til fest, så vil vi veldig gjerne vite kleskoden så vi slipper å skille oss ut, for mange av oss har jo flere antrekk å velge mellom. Men verre det for de som så fattige at de har jo ikke noe annet enn det de står og går I. Hva skulle for eksempel gjeteren ha gjort hvis Jesus ble født I kongens palass? Med klær som lukta av svett og sav, så hadde de helt sikkert blitt erklært uønsket allerede ved inngangen. Hvor befriende de har vært da englen sa, «Dere skal finne et barn som svøpt og ligger I en krybbe.» En krybbe? Så velkjent. Gjeterne var kledd for anledningen. Gud møter oss der vi og så tar han imot oss slik vi Hvis vi skal føre vittner I en rettssak, så det avgjørende at de oppleves som troverdige, ellers blir de ikke trodd når de forteller om hva de har hørt og sett. Og på Jesu tid så var det to folkegrupper som ikke kunne brukes som vittner. Det var kvinner og gjetere. De ble ikke regnet som troverdige.
Derfor det jo påfallende at gjeterne ble vittner om Jesu fødsel, og kvinnene vittnet om hans oppstandelse. Da de fikk se ham, fortalte de om alt som var blitt sagt om dette barnet, og alle som hørte på undret seg over det gjeterne fortalte. Dette ble ikke et engangstilfelle. For gjennom historien har evangeliet blitt delt av enkle mennesker som har fortalt om hva de har hørt og sett. Så i dag synes jeg vi kan takke Jesus for at han løfter de små, og så bruker han de umyndige. En gammel gospelsang fra 1800-tallet har blitt en julesang som mange har blitt glad i. Go tell it on the mountain, over the hills and everywhere. Go tell it on the mountain that Jesus Christ is born. Skal du ta imot velsignelsen? Herren velsigne deg og bevare deg. Herren la sitt ansikt lyse over deg og være deg nådig. Herren løfte sitt ansikt mot deg og gi deg fred. Så håper jeg du får en god tredje søndag i advent, og så ses vi i morgen.